Está intacto.
Hey, hey, hey. Oh. Hey. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Hey. We are Asna. Hello, hello. Hey, hey. Hey. Ta alltid suttje fjall, ta særstu fjallet flod. Og ta I gengi ui dæle, I ønske skal øttast. Tyn kærleik til fevne, og I tær med svalget. Ta I sujest, færdig akne, vi hånden litt mot her. Og god, bardian eier du, alla nøtta, letje tjått her. I synge han nå, og god, bardian eier du. Og ta du mine, røntgen og måte meg. Tu Jesus der røntgen, av møvelig. Ta alltid suttje I røska, sars du alt vekkurs. Ta I bært suttje en krossku, Lesh toma grøv tu sær. Ta I sujest, færdig akne, I hånden litt mot her. Og god, bardian eier du, alla nøtta, letje tjått her. I synge han nå, og god, bardian eier du. Vi skansen, tu løser ui myskre, og ikke kan sikra at du styrste som tu bærs. Tu stendur så stille, tu bardian vinner, og ikke kan sikra at du styrste som tu bærs. Vi skansen, tu løser ui myskre, og ikke kan sikra at du styrste som tu bærs. Tu stendur så stille, tu bardian vinner, og ikke kan sikra at du styrste som tu bærs. Ta I sujest, færdig akne, I hånden litt mot her. Og god, bardian eier du, at han nøtta, letje tjått her. I synge han nå, og god, bardian eier du. Og god, bardian eier du. Og god, bardian eier du.
bra.
Hallå! Välkommen till... Och sätta dig ner och titta som är det. Det må bara stämma i. Ja, vi får börja med Sinja. Stora den trofaste av bok. Så Arden Hjalmar Gregersen kommer att börja. Så tackar vi Lufsala Vissa. Jesus är mun. Lika må så
kommer Hjalmar att börja. Jeg skal kvalitet og hjertelig velkommen av ungdomsmøtet her i kveld. Skiftlig all engstaren. English translation is available. So you can go back to the technician area and you'll get more information there. Or in the hallway there's guidance for how to get it to work. Yeah. Bra lyskere på denne veien. Og gjør noen her, 18 basene. Her bønarom, og her tider dere velkomna for inn. Her folk som ikke at tås av etikon og bya seg av etikon. Vei om gå ting, om ting som det gledes om, og hvis det anker som så is vi anker endelig av brudgen, ta mølegan. Og som det suttja så røstene ølja nekker i mye baser. Og i pausene så kunne det fra vidjator. Og for kan det mølegan som i sommar, og hva for mølegan at tjena Jesus. Ja. Og skranne i kveld, vi får ha 2 løtter og 4 løtter, og så har vi det høyre en tale fra en spala noen stein. Og så får jeg det synja sinter. Og 17 løtter til Lysa vi om jeg løtt. Ja, jeg får bare bli av bøn, og så får jeg det synja noen Sanchez rett. Ja, god, takk for det. Takk for at du er i nødskvenn om morgen, og takk for at vi har så høyt tøyna, kunne minnes seg at du først i kjøkken for jakka skole her. Takk for det som du har du gjør i talene, og sånn at jeg Magnus taler ut fra sånn nye land, og minn vi av Getsemane, minn vi av din tunga ved, minn vi av du elsker meg, løy meg til Golgata. Her gjør det størst for jakken, og sånn at kveld, her at vi minnes til at du først i kjøkken for jakken, og det tog vi det sjauna i kveld. Så vi minnes at du, ja, først en den poinnefulla og tunga veien ut av Golgata dodja, så vidt i det vi nøye og vi trygg kunne komme og ha samfunnet til og njøte avleggen sammen til her. Jeg ber for at du skal gjøre størst for jokken bæg i jokken låsang og jokken tale i kveld. Signa presa løtene og lett han kunne han avkom uten hendt i Jesu navn. Amen. Så får jeg da synes jeg synes det Arnels Pauli kommer opp å tale. Eller jo, ikke så det. Hei. Ja, vi får synge. Jeg håper tid vi på synge kveld. Det var åkt. Han skal synge ordentlig hørst. Det var at vinge jeg synge sammen med Jokk. Vi får synge Guds kærlighet og et under jeg aldri rett kan veta. Og det velkomna å røysa til kom. Det nærmere jeg stemmer ut om man røys. Salomon skal lukka stemma. Guds kärlek är tuntor aldrig att kan fatta och ett offer störst och i nalka som i dig han vill det lätta och krossen kvar på ena svar vårt vägerens är vänta min hoxan om hans löj Jesus,
Kristus og han krossfesta. Samman bäras kan vi allt som vi honom Kristus och han krossfästa evangelium vid och vid det Guds meje salom till Nils Paula, när hon stod kom att hela klockorna. Så det är Jesus min glädje. Allt i mer lunches efter att sucha att tror inte här jag gör. Jesus min glädje. Allt i mer lunches efter att sucha tror inte här jag gör.
Så kommer Nils Pauli. Jag vet inte om jag ska boja efter Arne till han lever. Ska jag börja bara? Tack för det. Tycker det en framkör att det kunna vara samvittigon i kväll och i just det varje i skolhallen i Porsche här som samflasten är och här ungdomsmöte var här vi börjar att ha året och så jag har faktiskt varit att få påskasten i år. Det är gott nok det första mötet kom till här, Kampstalle Lorvik och i morgon så foregår vår Smirol och våra vedlehavnar och få vita tar ju en 400 folk kommer på bord och så går det. Att han fer alltså inte stä morgon. Han cyklar inte morgon så det man för landatter. Så det gör det så pent och nacka lång. Vi landatter och boja. Och så tänkte jag ups, vad händer nu? Vi känner inte cyklar i kväll, vad gör så? Som är bara vera så det. Det är gott att vara, att inte tog. Och det är inte sagt att funnit och haft år här som Herren har sikna och det hoppas jag att han gör kväll. Men han får klar 4 och det är Jackson smorst. Vi trimmer motoren alltid där. Det talte inte, jag fick veta det. Och så kom det fräsande hända vägen. Så väldigt att vara här och så inte några av dem, särskilt att ingen som sitter främst, så inte ting källar att ja, skulle gå be samman att Herren ska sikna året en affär. Herre, tack för det tog år och tack att för hese här högt in apostlarna som minner att han dörrar bärasta som också som kristen eia. Jesus som dör, som blir gravlagter og halleluja som ryser oppaktor. Ditt navn er størst. Og takk for at dere som kjenner at jeg har smakket tunne oppreistnar kraft. Og jeg blir nødvendig personer. Ikke tog at dere er noe særlått, eller jeg har utrettet noe særlått, men tog at to er særligere. En kærleksfotler og elskende god som har galt for okra feiler, okra mistøk. Og herre vil du signa til år som for å lese sammen, og let det som jeg kommer å si herre være ombad for det som du sier. Og vil du åpne hjørster og sinne ta vigrom i Jesu navn. Amen. Ja, og i Gjørskvalde så var jeg og Magnus i en årsdagare, nemlig i Getsemane, ikke bokstavlig, men han var vi hese hendelsene at Jesus han i Getsemane, og i det så går vi gjennom, ja, det ser ut som en årsdagare til her møter du en årsdagarsmann, en rettelig spesiell årsdagarsmann, og derfor kan komme atter til om man har løt. Jeg begynner å si noe om Jesu gravlegging og oppreisende, og det var særlig fokus av oppreisende, til det er han virkelig gå av søvann. Og henne får jeg lese sammen i Johannes kapittel 20, så hvis dere har med Bibelen av i, da telefonen av kjødingen, så let dere lese heter fitt brot, en i 18 vers, og for å gjøre noen stunder til å lese heter her brotet, og så har vi hod til at dere får pakke det sin opp og hitja hva det i hesten her teksten. Så Johannes evangeliet kapittel 20 og vers 1. Fyrsta dagen i vikene kom Maria Magdalena tulja til grøvene, men en var myrst. Hun sa ta at steiner var tidsen fra grøvene. Ta leipene sted, og kom til Simon Peter og hin lærersveinen, til å si Johannes, han som Jesus elskar og sier vittar, teir hava tidsi herran ur grøvene, og vi vet ikke hver teir hava lagt han. Peter og hin lærersveinen foreta av sted og kom til grøvene. Teir lå på beir av sted saman, men hin lærersveinen, altså Johannes, rann undan, sjautar en Peter og kom fyr til grøvene. Da han bøkte seg nyer, sa han løgnklei litt her. Men han får ikke inn.
Nu kom Simon Peter, som var at han av honom, han får inn i grøvene og sa at lynklæg la her, og at svartadugren som hei vært av høtti hans her, høtti Jesus her, la ikke saman vid lynklægene, men la samanlagtur og øren stegi for seg sjølvan. Ta for eisen hin lærersveinen, Johannes, han som fyrir var kommet til grøvene, han får inn. Og han sa, og troe. Tog en skilte tar ikke skriftene, at Jesus skulle ryse opp fra henne deg. Lærersveinene får det heimater til sin kjøls. Men Maria stod utanfor vid grøvene og græt. Som hun og græt, bøkte hun seg nyer og hukte inn i grøvene. Orsaka vi en sin. Vi vet om for mal, jeg tror. Ja, Maria, hun stod utanfor grøvene og græt. Som hun og græt, bøkte hun seg nyer og hukte inn i grøvene. Hun sa til tvær enklar og kvitum klæven sita, annan vi høttaleie og annan vi fotaleie, her som lika med Jesus er helige. Ter sødde vi henne, kvinna, hvor græt du? Hun sverre til ham, du tar av tid til herren min, og jeg vet ikke hva det har lagt han. Da han hette sagt, vendte hun seg av, og sa Jesus stand der, men hun visste ikke at det var Jesus. Jesus sier vi henne, kvinna, hvor græt du? Hvor er leitet du etter? Hun helt av være orstagarsmannen, og sier vi henne, Herre, eller tion, hev du bor i han bort og si meg så, hver du har lagt han, så skal jeg takke han. Jesus sier vi henne, Maria, ta vend hun seg og sa han, og sier vi han av hebraiskon, Rabboni, det betyr mester. Jesus sier vi henne, nem ikke vi meg, jeg er ikke færen opp til færmån, jeg er ikke færen opp til færmån. Nei, fær til brøvermåner og si vittar, at jeg fær opp til færmån og fær tikkara, til god mån og god tikkara. Takk for jeg skal rydselt av vattnet til råkne vi. Så altså Jesus sier vi han nemmer ikke vi med, er ikke færen enn til færmån, nei, fær til brøvermåner og si vittar, at jeg fær opp til færmån og fær tikkara, til god mån og god tikkara. Maria Magdalena får og sier lærersvennen, jeg har sett Herren. Og at han har sagt dette vi henne. Vi har hodla nevna vi en trutjar sannleikar i samband vi oppreisnar søvna som vi leser her. Det første hettar til at oppreisning Jesus er en søveligur verleik. Det er et syndra bakgrunn for jeg kunne fylja visen her. Altså, Jötar høtte en greia fætan av at her fer en likamlig oppreisning at færa fram. Det er ikke løsner at alle våre som sadikerer og hva søtte og greia nokta oppreisninga, hun får ikke at henta. Det var nekre jøder som søtte til, men aller fleste jøder, fariserer og ærer og atsjonalige bolkar, og eisen til alminnelige jøder, der høtte en sannføring, en djupa sannføring om at her fer en oppreisning at færa fram. Men tan oppreisningen, hon til allersøst, og ta for ødel å ryse opp. Det den samme oppreisningen som Jesus og Martha og Maria tåsa om. Ta Jesus sier om Lazarus som deg, og vi syster Lazarus Martha, at han skal ryse opp atter. Så sier hun, ja, han skal ryse opp atter. Han skal ryse opp atter og i oppreisningen, syster det. Og jeg sier, nei, jeg nå det oppreisningen og livet. Han tror at vi skal leve nå.
han så dør. Han har en fremmande tanke for jøder. Ja, oppreisen verer til aller sust, ødfæra røyse opp til sust, til dom, etla, til retthusgjering, av standa rødt i for gode. Men det er ikke nå. Så er det hoksa det ikke. Men det som hender her, Maria opplevde her, hun får ut til grøvene, det er helt selvsamt. Hun får ikke ut ut i fætan. Wow, men det får passa nå at Jesus verden for å løse opp etter. Altså, for jeg vil at han første som oppdager det. Jeg får skunda meg ut med at det ender mist. Jeg får vite om jeg kan sutte han, og er det nekker andre oppdager til at han ryser opp. Det hokser hun ikke. Hun får ut, sammen vi øren kvinnen og leser i øren evangeliet, hun får ut til grøvene, vi ankante salven, for at salva lytje. Han deia kroppen. Og vi får vite i Marskos at kvinnorna som tar ferast ut etter og imot det her som grøven var, så tås at det skynda middelen og sier at den store steinen som ligger for i grevarmånen, altså, hvordan skulle vi få han fra? Hvordan skulle vi slippe fram et lytjen til at gjøre det som er virlått for en jødiska gjerarfer og et lyk som er lagt i grøv. Hun husker ikke at Jesus er rysen opp fra dem deg. Hva hender så? Ta en så kymper ut, så ser han til så veldig store steiner som til å spekulere på hvordan det skal gjøre vi. Han er velter fra grøvene. Man ser inn i grøvene. Og hva så? Og så hokser han, wow, han er rysen opp. Nei, hun hokser ikke, han er rysen opp. Hun hokser som en og hver andre gjøte, hei hokser i rastle, hvis det hittar inn i en grøv her som steinen er riven fra. Tjauar har vært her. Hette her er grev tjauar som har vært, og det har vannvis disse grøvene, til hese personene som er gå i. Og hun hokser, lydje i stålet. Og til det som hun sier eisene vi Peter og Johannes, hun får atter, og hun forteller dem hva hun har opplevd, og hun sier vidt det som hun hokser, og til nye stod hun har kommet til, «Teir hava tid til herran ur grøvene, jeg vet ikke hva han nå er. Jeg vet ikke hva lydje er.» Så med Peter og lærersønnen som Jesus elsker, altså Johannes, som skriver Johannes evangeliet, teir fer bare rennende ut, og legger merke til at lydje er bostor. Men her legger merke til eit træt, som er avhåverst til åkken at her vi, til at lydklægene, altså om man sier lydklægene, det er lydverjan, og sveita dugron litt her. Ja, enda stendet det at sveita dugron er samalagtor fyrir seg sjálvan. Altså, visse grev tjauar hava veri her, som de halda, så var det farner inn for å stjæla det som er virusmykje, ikke lydje sjålt. Det stjæla det som er virusmykje, og det er lydverjan, eller hese lydklægene som lydje er vaft inn ui. Og det løgna, råknes ikke gonger ikke opp til heimån. Altså, grevtjauar har vært her, lydje er bostor, men det virusmykla, lydklægene og sveita dugron, litt etter, og sveita dugron legger enda, altså det er ikke som at her var skunda seg inn, og skunda seg steator, og her er kaos inn i grøvene. Men sveita dugron ligger samalagtor, ved søgner av et annet sted. Altså, hva er dette for slæ og grevtjauar? Og dette understryker bare hentan her verleika som og man leta søkka inn i okra sal og inn i okra liv. Grøven, hun var tom. Lærersveinene hadde ikke stålet lika med såleisene som myndeleikene annars akkartet her fyrir det var gjørst. Altså, hvor er det at jødiske myndeleikere kommer opp vid to i tankene og to i ideene og to i akkarene at Jesus og lærersveinene har stjålet lydje? Hvor skulle det funnet opp på at det hvis grøven ikke var tom og lydje stadigvæk la her? Det er det ikke. Og det bytter bare opp under den sannleika at grøven verligene var tom. Så er det som sier at det er hallusinasjoner. Altså, hese folkene har vært i djupare sorg at han har opplevd en så oppvusslige og reande viffer av en som de var gått i. Jesus er her milde mauren ur Nazaret, som taler i sannleika og som gjør det mennesken vel, at han skulle enda sånne dier på en så rævlig måte, og være riktig borster ur i hese livet av forholdsvis ungen aldre,
Det kunde ikke passe. Så disse folkene, de var traumatiserade. De hadde bruk for å bearbeide til salarlige kvøler som de får i jøkken. Og en måte som man forklarer det på, at de ødel hadde en slag av hallusinasjonen. Men Paulus, han understryker i sine brøven, og Paulus har brøv, de tattere på Jesus enn evangelien gjør. Paulus sier øyne tydeligere at det var flere mennesker, ikke bare Maria, ikke bare Peter og Johannes, som så Jesus livande at han var lagt i grøv. Men her var det en av 500 personer som så i han samståndes. Og jeg er ikke psykolog, kjenner ikke til det, men jeg har lyst meg til, halt meg vite, at hallusinasjoner fungerer ikke på handelmaten. Det kan være en person som opplever akkurat, men ikke 500 i scenen. Som du kan få spørre, og som levde ta døven til Paulus skriver sine brøv. Nei, verleggen tykker han, at Jesus han reis likamlige opp fra ham og deg, hovast hans beste viner, Maria, og alle henne ikke hadde vantet til at Jesus for å ryse atter. Og det var flere ære søver i evangelien, og mitt andre fra Teimen som ferer til Emmaus, tvær menn som feres til Emmaus, der sier 3 dager, og han snakker om oppreisende, det er ikke hent. Folk hadde ikke en greie fætene av at Jesus for å ryse opp atter, selv om han sagt det så tydelig som han kunne. Og dette underbygger bare noe som skulle ta til noen en affær, at han tar med grøven, hun viser av henne sannleggen at Jesus, han reiser opp atter fra Tamadeie, og at han lever. Det kan jeg var helt unger, så jeg snart teenager, og gikk av min skole, var jeg nok så opptidsen av tog som å råbe for apologetikk eller troarverje. Og jeg minnes det, de kjøpte noen bøker av en som heter Josh McDowell. Simon, sier det, rings a bell, Josh McDowell. More than a carpenter til dømes, ja. Omsett til først, mer enn Jasmir. Tror jeg de huksa i, eller jeg vet ikke om jeg huksa i det, men mer domte vel å kunne vise atter og akkeren fra folk som ikke var tryggvande, som ville pilka vi søvner om Jesus og om Bibelen er trover og så videre. Og det er stort til et avvist punkt. Inntil til opp det er at et som C.S. Lewis sier, et at defend the truth, et at verja sannleggen. Et annet to feed on the truth. Så etter at verja sannleggen, det var veldig opptidsen av tog, det kan man godt være at han var runker, det finnes i Jordan. Men som tog og fer, så oppdager han at livet blir ganske sinde tomt, sinde torst. Hvis det hele handler om at verja Bibelen, og ikke at liva av henne, og i samfunnet vi henter Jesus, som ryser opp etter. Så jo til rett at oppreisningen en søvlig hverdag. Jesus reiser opp etter likamlige ur grøvene, og han lever i det. Men det som er viktig for dere, her vi eisen i hesar postjener, til hettar, at oppreisningen må være en personlig oppleving for meg og for dere her. Maria, hun stender utenfor i grøvene, og hun græter. Hun hikker inn i grøvene, og hun ser 2 enklar, og enklene spyr henne, hvor græter du? Og hun sverar at det tog at lydje bostor, og anker jo tids det. Så venter hun seg av, og hun ser orstagarsmannen, og hun sier vi en 10, Herre, vi har så for noen, 10. Hvis det er 2 som har tids lydje, så måste du fortelle meg hver 2 har lagt det. Jeg kan teka det, og kanskje legge det på plass at det, eller hva hun hoksa jeg gjør vitt det. Knapplene så blir det sånne orstagarsmannen, jeg tar så. Og han sier bare 1 ord. Maria. Og det var som om at alt livet kolveltes til seg i løtene 4 henne. Rabboni, mastere, hatt det til? Hatt det til? Forstått at det er så løtene, hver så sorgtingte kvinnorna kom ut til grøvene, og der vant det å suttje en deian Jesus, lydje fra lydje her, og så ferdig jøkken hese her rasslene av at jeg skulle oppleve at lydje stjåle, en sånn vannvirring av grevar frien. Hvor er det hoksa stjæla et lyk? Altså, hvor stjæla Jesus? Hva er det poenget vi tog? Og hva er det virus som ikke at heka? Det ligger alt etter.
Og så var den her mannen som hon kjente, og i første omfær ikke fanget på henne ved hva det var. Jo, det var orstakkars med henne. Tion, kunne Tion si meg hver to, hvis du ikke lyder, kan du si meg hver det er. Maria? Ha? Rabuni? Det du, herre? Det du? Hon opplever personligen at møte til opprystna. Nå det Jesus selv som ljøslivande framfor henne, sier henne navn, og hon kjenner han at han var ørvise, og han vært hans samme. Tycker att möta Jesus i hin uppreisna, det det mest livsjottande och livsbröjtande, det mest väkra och hodhäkande som ett människa kan uppleva. Hur till uppleva det? Det personligt för det? Nu tror jag kanske vi till som en tryggvande som har upp det hit, ja, grön var tom. Låt mig visa det här för mina kamrater i skolan eller för timen som vi arbetar sammen med. Låt mig visa dem heter en verleidje. Ja, Paulus skriver, og hva granskare sier det, at her samter om at grøva tom, og gå videre hva Jesus ble lagt i grøvene, at han leser om i evangeliene, at kvinnorna visste det, at her så hva han ble lagt i. Så kan du ikke bare komme til personlig at trygg for å hodla sida vi okra viner. Men tykker, dette her må være det som hakste prioriteten i okra livet, som tryggvande og som mennesker, til at du selv komme til disse djupe sannføringene og opplevingene av jeg har møtt til krossfesta, deia, gravlagda og nu livande Jesus. Hur det til? Hur du oppleva til at møta Jesus? Nu, og kunne ikke møta Jesus på samme måte som Maria møtte honom og likan bli lyds. Men og kunne møte honom verligande, ta ørvise, men verligande, vi trygg og i djøknen heilig andan. Og kunne rette og hånd ut og kunne si av vi god, takk for at du reste din son oppatter fra at han med deg. Gjør meg at møte honom personligene og oppleva tøyna oppreisende kraft av min egna løyve, at du gjør meg til et nødjan person, at du godteger meg framfor det her for Jesus er skuld, at jeg må få løyve som avått og mest av tøy oppreisende kraft som Jesus opplevde til han ble reist oppatter for dem den dag. Hur du upplever det? Tycker det sista och det tredje som vi ska nämna till det här att inte bara uppreisen en sövlig verleidje till rätt, till satt. Och det må heller inte bara vara en personlig uppleving som också så dvölja vi allt och liv och kommer inte långt och vidare till andra människor. Men uppreisen hon må boast och förtäljas för öron människor. Maria, hon har i bästa hon till att hålla fast i Jesus. Inte släppa honom. Och i det första tog ständigt nämmer inte vi med. Men i det danska från 1952 så ständigt håll mig inte tillbaka. Alltså får man inte för vidare. Inte hålla i mig. Inte hålla så fast i mig. Det är inte att Jesus inte kunde vara någon vi. Också är självor. Men det är som om att Jesus säger här tu jeg har kvar sine oppgaver nu. Livet endar ikke her. Tu har opplevd en opprystna. Tu har kommet til personlig at trygg av han og har fakna honom. Men livet som tryggvande stekkar ikke her. Tu har finnet en oppgave. Så Jesus han har finnet sine oppgave færa til færen og til himmels. Maria hon har finnet oppgavene at fortelle for vinnene til Jesus, lærersveinen, at han lever. Hon den första som vill se Jesus och som fär hese bøyene om över evangelister och fortälja hans tattaste vinnen. Vidare det kvärt. Är helt, nu ska du höra. Är helt att det var ostagarsmör. Och gida kvärt. Vart du kvärt. Han var här i livande Luigi. Gröna tom. Luigi är väck. Svarta duger la här. Lynklädande lå här. Jag mötte honom utanför. Jeg helt av ostagarsmæren. Jeg har vi møtt honom. Forstittet ikke til. Hoksat ikke til. At han lever. Og hun fær oppgavene at fortelle evangeliet, kunne jeg si, om Jesus for i ødlundheimen som hun møter. Glede bådskapen om Jesu oppreisen atla ødlund mennesker. Paulus sier til Timotheus at God vil at öll människor
skulle være frelst og komme å kjenne sannleggen. Og ødla av å finne hele andan som bor innan og i hese kraftar kjeldene og hendan her personen i goddommen som har skapet universet og som gjør løv borster ur ånken. Her som ikke løv er. Her som anden bor innan og i. Og av å finne dette privilegiet og hese sikning at fortelle og vinen og hvor det skal være at det er en søvelig verleise at Jesus reiser opp fra dem deg at jeg har vi opplevd det personlige og jeg vil så fegen at du skal vite at dette her er eisende en bådskaper som er atlaver her. Jesus vil møte her og brøyta tutt liv. Han vil heve at du skal være parster av hans familie. Fyrirgivon, rensavor, godtidjon og på hans konto. Du skal kunne kjenne Guds kærlighet djupt og i tøyne sal. Ikke bare verja evangeliet, men feed on it. Altså, at det blir mæter og drekka djupt inn i tøyne person, og du får oppleva som at livet alt fettler i hakk, og du oppdager, yes, hattar tøyet i livet og til. At kjenne han som har skapet meg, at være gjør av livet, utsøknen han som har skapt meg, og at leve i samfunnet vi han. Kjenner du Jesus? Trust du at det er en søvelig verleik at han reiser opp etter fra at han med deg? En søvelig verleik, og har du møtt noen? Og jeg råkte vi nok av å kunne si at det som er her i kveld. Og så tror jeg det kanskje den tre spørninger som er mest aktuelle for de fleste av oss som er her. Har du fortalt noe at du er vinen, at du er familie, at du kjenner han, at han lever, og at han kan brøyde tarra liv, at han kan fyrtjøve. Har du huksa det kommande sommaret, hva du sier, ta våre møleikar til at bo av Jesus, jeg vil gjerne være vi. Hver kan det fære? Prøv å kanna det. Imensk matar i bant til ivre. Be Herren vise der, hvordan du kan bruka tøyna frutøy, tøyn gerande sted, og sommar som kommer. Og let deg takka etter vikon. Grøvne tom, Jesus lever til en søvlig verleidje, at han reiser opp etter. Personlig kan jeg si at det at jeg var 12 år alder, da møtte jeg noen. Han brøtte mot liv. Så vi, han er ikke kommet noe mål. Men jeg er under konstruksjon, og jeg vet at han doer vel, og han får at fullføre det som han er bygget av. Jeg skal lytte til noen til han åpenberast, og alt som trykker av Jesus. Og jeg vil det så feien at jeg dodde bedre, at fortelle, og jeg bedre dyrve, at fortelle øren om den opprystende. Så kanskje vi kunne be sammen og stått på når Herren skal gjøre med dyrve til det. Herre Jesus, takk for at du lever. Takk for at grøvene tom. Takk for at du er ikke bare orstagarsmauren, men du er han opprystende, skaparen som ble menneske og gav sitt liv for at åker tøyne skapningar kunne eie livet og i tær og kjenne tøyne opprystende kraft. Takk for at du er den elskande og går god til kjenne og lever i en universet som er skapet av einen som er omsorgen for dere. Det er godt at vite. Men dere vil kjenne eisen i Herre at dere er bråde mennesker, og dere har gjort oppreister, og dere har lagt noe rundt om dere. Takk for at du slipper dere ikke. Takk for Golgata. Takk for oppreisene. Gjør dere dyrve til at vittne om til at velge oss, at fortelle øren at du lever, og at han som tror at jeg skal leve om han så dør. Amen. Takk for det, Nils Paule. Han har bøtt More Than a Carpenter. Han vil jeg absolutt anbefale vimmela til henne, bestitla, til å lese. Hun finnes også en føreskånd, More enn Trasmyr, i GT, at hvis det er etter, så er det lørger som hever det. Kan dere råbe ja? Ja. Tid. Da vi stander oppe, så råkner vi at de fleste GT av hva det handler om. Vi ber på nytt år i Teen Street.
Ja, det är ordentligt spännande och vi har långt haft det första eleverna. Vi har haft elever i Pakistan, vi har haft elever i Sudan, Korsjane, och tandlevan var helt annorlunda än vad vi får fortälja om nu. Tandlevan var simpelthen online här ute. De kunde inte mötas på grund av borgarkrig. Vi hade Teams-lejaren av Teams, där vi var samman och funnet. Och han ber oss så innerliga bia för att ta en unko. Och det var inte 3500, det var det 18 som han ber oss konkret bia för, som satt i chattlaren och gömde sig till att det var så utrygg. Folk som tid, tannargar som tid. Vi har det godt til førjen. Nå er evne til åkken i år, det omsett til først veier, etla, pass, som hun er på her. Og det bygd av åretøysene, og hvis de kjenner åretøysene, hvis jeg kanskje ikke vil lese åretøysene, så det en veldig spennende bok. Det øyensrettende kapitler, som man kan faktisk bare slå opp og si, hva skal jeg lese i øynene om dagen? Og i det 4. april, så leser jeg kapittel 4 i åretøysene. Så det en veldig nevne måte jeg kommer til åretøysene å lese. Til dømestenter, kjenner han øtlen løyen tøynen, så skal han gjøre gøte tøyner rettar. Hatta vir evne til okken. Åretøysene og nekv imiske orden vi får knytte det sammen vi imiske personer. Så det gleder vi til okken ordentlig nekv til, og vi har langt og finner ordentlig nekv godt respons på det nødvendige evne. Og tid, neste vikskifte, ta for vi et kickstarta, kallar vi det, og i kjeltene i Skalabottene, og grunnen til at vi i kjeltene, det simpelthen til at vi har valgt at halda det ikke en hødel, til at Logos Hope kommer 17 år, og ofte det til sånne folkene som skal strøyast og renne og råkast, så vi har valgt hva skal vi fære inn i kjeltene, akkurat som vi var luten i fjør, så fære til kjeltene i år, og så fære til kanskje en hødel, til Logos Hope kommer 17 år i august. Det skiljer litt, ikke det? Så det mega spennende, vi får ordentlig bedringen om å komme, og i kjeltene, vi har for fun food, vi får ha låsansbøkken, tinsdag låsansbøkken vi her. Joshua Debs kommer ur Texas og underviser i Pass. Så det er ordentlig spennende. Brandi? Ja, det er ordentlig godt. Og ordentlig dårlig til å sitte og samle her i kveld. Og tønner også med det som Paul nevnte, at det er nekker baser, nekker muligheter, og tinsdag er så øyne dømmen, som de kunne komme og bruke det sommer på. Og de kunne mennes selv som ung tryggvande, og lever selv er 1. til 8. august, og tilmeldingen er åpen, og vi er her til velkommen til å komme og spørre, og østen tid, nå venter vi dere til tannrenger, men og til tid leven er for tikkene, tid melder til, de kunne melde til selv, de kunne melde til sammen med en bølge, og det som vi legger opp til, det er at det er noen omkansker fra en samkommer, og hvis det her en ungdomsbølg, sammen en jentebølg eller dronjabølg fra en samkommer, og det her var en løyer fra samkommer, så rikket det ordentlig vel å komme som bølg og sammen. Så her var det nække åren, til å komme til en persjøy, og til å komme hjem at vi tar ferien sammen. Men det er ikke skrev. Og så, ja, så vi er å tøkke oss ved at vi har en spørningen, og til å som tror for ordentlig på hjelperfeltet, og løyeren, ikke minst, tjøres ned teenageren. Og til å spørre flåfer, som det løyer som faktisk er fullt langt om. Så men vi har en annan firmamålagösen som är rotflåfär och så bussar. Tack för östen till samor och mer. Vi har hotla visa det kan ett litet video, ordentligt stort video. Arjen, vi kör video fram, vi har tagit det klart. Det textet till förrest. Tack för det, Hanna. Det här video är så speciellt. Och flera tycker nog av videon, det är coola. Så tid vita kvar tid är då. Vi gjør det sommar, og det vil tidse en 3-4 år å sette sammen. Men det som handler om et video, det at vise tikkene, at vise tikkere av foreldren. Det noen foreldre her, fingeren opp? Ja, hikker nå. Tid foreldre. At vise tikkene sankomløyeren som sitter her. Noen sankomløyere her. Ja, jeg synes ikke anker hånd. At vise tikkene, og tikkene tannaren, at tid er en kraft. Tid er med. Tid er ikke bare en person som sitter her og ikke har en tøtning for noen annan. Tid er en kraft. Tid kan ha store avvarskene åkken beie. Tid kan ha store avvarskene til viner. Så heter det video som til å vise tikkene det, som å vise foreldrene om å bruke tikkene
Av visa samkomne a bruka deg. Det er det det handlar om. Og det er en lukk en scene der sitter og scrolla. Två da. Prøv å legge meg til det. Genialt. Takk for det. Sutjas nesta. Sutja det. There is a force powerful enough to change the world. A potential waiting to be unlocked. Maybe a move of God is starting where you least expect it. Teenagers. We are full of life, of passion, and ready to fulfill our mission. We don't have a junior version of the Holy Spirit. We're not the church of tomorrow, we're the church of today. Can you imagine what God could do with all that potential? But we need help. Dear parents, we're changing, figuring out who we are, and that it's not always easy to walk with us. Sometimes it's hard for us to express ourselves and for you to understand us. But we want to try. We don't expect you to have all the answers, just to stay without judging us. Maybe we'll make mistakes, We definitely will. but hey, that's how we learn. We just ask that you join us on this journey, even if we don't know where it will take us. We need you. Dear church, we don't want to leave or start something on the side. We are not looking for a youth-only church. We want to be part of this family. Sometimes we feel invisible, like our voice doesn't matter, and that hurts. Help us discover how to use what God has placed in us to make a difference, not just here, but out there, where it's needed most. We want to grow, to serve, to contribute. We just be to be seen and believe in Him. We have a calling, we have a mission. Yeah! We're the ones who say yes. On est ceux qui disent oui. Wir sind diejenigen, die ja sagen. We are the ones who say yes. Hey, one more time. One try. Yes. Takk for det, Simon Rante, for det her. Tinsrit. Kom vi ha tinsrit sommar, det var godt. Jeg gleder meg til selv og Øljanik. Nils Palle, tusen takk for talene. Grøya en bådskap om hva Jesus gjør for dere. Og at han velger døgn, at han velger røys opp etter den tredje dagen. Og grøven hun var til. Og at vi er trygg for å kunne få et evigt liv. Fantastisk. Jeg skal enda vi bøn, og så har vi noen løsninger etter nå. Gå godt, og heller god til ferie. Takk for det, hese løtene. Takk for en grønne bådskap som kommer fram i kveld, herre, hver 2 år. Og det som du gjør det for dere, og hese høgtene som vi minnes til det som du gjør det for dere. Takk for det at du døye, at grøven er tøv, at du er så på at du vant syre av deg, herre. Takk for det, og gjør det enda for størst for dere, at vi kunne ha et evigt liv sammen med her. Herre, vi er tjakken, og be for at disse bådskap kom fram kveld skal tale til Jørsten tjakken, og vi skulle takke med det i alvare. Herre, jeg be for om dere som ikke kjenner det, at det skulle lust etter å ha hårsendet bådskap, og tidligere er avgjør kveld herre, til vi vet ikke om vi døyer det en morgen. Sikna bakom ønsaken, og legge alt til dine hender i Jesu navn. Amen. Ja. Nu får jeg ha en stek, på en halvann time. Og i pausen så drekker man her i og her er basene som til kunne vidja. Og bønner er røstning oppe, så jeg bruker ikke endelig til. Og av 17 løtene så får vi at her er en framførsel som vi gleder oss til, og for å høre en vittnesbordrøsning. Så vi møtes etter om halvann time. Så vi tar at jeg har noe for i gang, så begynner det. Yes. Og så synes jeg på vers. Frida og Elle.
Gens, vi färra att börja efter om 2 minuter. Så tid kommer bara och sätta det kan ner efter så får vi att synja samman och börja 17 löta. Så kom bara över och ha alla lite gång som du möter.
så kommer Hjalmar att börja 17 lötna. Ja. En annan för hjärtligt välkommen och till det som inte var ganska svårt för lötna. Då är det så just neck. Så lötna för att få en konsert eller en framförsel från låt som är lutne. Det gleder jeg meg til, og så for at ha en vittnesbord fra Salomon Gregersen. Ja, og jeg kan bare minne at bønnerommet en åpen, så endelig bruker det. Her det folk som klare til å ta til tikkene. Om det noe godt, om det også som det gleder som, og det ikke bare døyler at vi har en så er det for inne, eller om det også som de tror vi, eller hva det skal være, de klare å snakke ved tikkene. Og jeg husker jo om hendet sporene som Paulus setter dere i enden av talen. Hever to møtt till den krossfästan Jesus. Jag hade en spurning som rullar områdande och avgörande för dere liv. Och det helps ju med den spurningen i kväll. Men jag vill synja och för att framförsla utspår. Har vi två personliga se och mött den krossfästa Jesus. Ja, jag får börja bön och så för att synja när Sancho är en låt som framåt. Gå god, tack för det. Jag vet kunna samlas här. Tack för att han framme kör att den här mötas och samlas tryggt i fri namn här och lovpris att din namn är härst. Har vi hört om från Sumner anti hälsofältsne i Pakistan och Sudan som är årsam och kräkvas under gör för att tillprisa det här. I be för jag vet inte skulle ta det för givet jag vi kunna samlas här så många och utan att huxa om att vara förfyllt här. Tack för den här möjligheten och tack för att du dör för oss. Som vi minnes av påsken. Gjør det at det størst for dere, at det vi trykker til, og ta stor for støkken for dere her. Vi lærer ikke løtene av dine hender. Vi låser ikke med synsja for dere her, til alle at du dere tar sang, og vi salmer som kommer vitspår her, at du legger hun året av munnen. Sikne kan stekken, og lærer han alt ut i dine hender i Jesu navn. Amen. Så får jeg synsja nekker sang, og en låt kommer fra meg. Hej. Hallå. Hej. Hej. Ja, vi får synja mer sammen. Och som jag har inte huxat syndrom i det, det är det vi nu har evnen vara liksom per dag, eller så är höstkvalitet så vid om Getsemane kvalitet och så i Jarverson lunch fruja där och så är det gloppe som är det layer där. Och ofta hör man hur säga att är yngst att kunna vara här och se Jesus lika som lär från en gjort och allt det där. Men för också om det att hur så störst är det inte att vi kunna lära det vita att Jesus rös upp söndag och kunna tillbe. Jag nästan hur säga fram efter eller så tog att ta visst och ta omvars inte skalt om det finns där fortalt. Och det är så störst att vi kunna hava hesa vånarna och att Jesus är upprisen. Och det tror jag vi låsinja och det är så otroligt gott att låsinja samman. Så vi får sinja Ljus finns kärleka ska in där herre. Lyser upp mitt i homsins mörkre. Så vi drar oss och stämmer i samman. Jesus, du har
skin till skoa, läta fåa vår sluj att loa, spegla tur tuna luik där markeras, lysa torm som i dig skugga feras, skujna med, skujna med, skujn Jesus skujn, vid vårt land vi tog dår du hever plats, ante plats, görs du sett och i brand, följe och lång, störst i strömmar, av varje tøyne frem, värst ut god, kvöjkur i myskre mot skojn, Jesus skojn, vid vårt land vi tog dår du hever plats, ante plats, görs du sett och i brand, följe och lång, störst i strömmar, av varje tøyne frem, värst ut god, kvöjkur i myskre så tackar vi djupt och synd. Och att det är öla nekra som sank någon är då eller så det tryckven handlar om portioner. Men båskapen kommer går så för mig ofta fram på en annan måte. Bär om jul nu om portioner. Fyra med till lätt till nekla här. Tog du mig älskar jag, min klektor er. Ja, stämmer.
synger Herre frelsere. Herre frelsere, endur nudja brøy, tu med, takk at nøye tøy, flota kan til mun. God og terre fam, krafterna som brøyta kan, vårt mot hjärsta men du nøye med allt värner, du nog färger den flik vi og møyen harven så du nøye med Herre, hjelp du meg, at jeg holder med tjatt her, hånd til løye med, stå godt fram, Herre, minn meg av, at det vera tjatt her må, fram av livsens vei, vær så nøye med hatt vær nær, tog nå færger tryggur og ande tøy, vær djevor kraft og meie, sommerne flekk vi og møyen harvene, tog du nøye med Så kommer låt at synge for dere. Det gleder vi dere.
Så för att lycka bruka en lilla minut på att rycka allt till. Ja. Extra minut. Från Västmanland ganska. Är det mer här? För att lycka att ja, vi låt och komma eller sang hemma sang komma tjockon och luften komma ur havnen. Kaure började som en tanke och i 2020 tar luften öppna och eller lagt upp för först för och tar man vi en byggningen som är i Höjvichne att vi liksom bjöd välkomna in här. Och Kauri har så suncha att la möjliga stjärne och brukt och brukt till att kunna syncha och låsyncha samman som en möjlighet att bärga knyta vinnarbond och isne att bruka L och T som ständer för låsånger och tillbyan som en chattna i akkurat liv. En tanke som är fyllt av sinter nu och i postjen i mer. Det är så pickelig brott som stentor Lukas. Det som jag har att spela först, det är det som jag också för mig. Hvis jag står framför perleposten eller av en limmals, bänkar på horna, ding ding ding, så spurte jag, "Du, kan jag släppa in?" Och så fick jag spurningen, "Kvui?" Tar vi få till, tar vi söker starv. Hur ska vi välja till? Ja, men till att jag har vi hettar och jag har gjort hattar och jag do i hese tingene och hese tingene. Och det kommer då också frastas till ofta ni att säga vi Jesus. Jesus, jag do ett löj akkurat dagliga liv. Så inte bara lägga läsa ett lydbrott. Lukas 3. Jesus hanker av krossen. Här tror jag man till samman. Jesus och 2 rånsmän. Och så läser jag bara enskon om den ena rånsmannen. One of the criminals hanging beside him scoffed. Han skrev, "Hej, ert Jesus. So you're the Messiah, are you? Prove it by saving yourself and us too while you're at it." But the other criminal protested, "Don't you fear God even when you have been sentenced to die? We deserve to die for our crimes, but this man hasn't done anything wrong." Then he said, "Jesus, remember me when you come into your kingdom." And Jesus replied, "I assure you, today you will be with me in paradise." Det ett fantastiskt døme fra Jesus själv att det handlar inte om akkurat kvärt man har gjort. Det handlar inte om mig eller jag kan. Det handlar om Jesus. Hvor är du här? Till att Jesus ber mig komma. Det var Sverige till oss, Ronsman. Han bjöd mig. Ja men kom in. Vi har våra paths som blir tema i Chatin Street. Vi har enda vägen framför och kom tid här. Kommer sin långre negativt. Men min bön gör som Jesus, där han säger, "Ikke vilje min färger, men toin", att tid ösning har så bönerna. Ikke tyckare, ikke min vilja, men toin Jesus.
Behold the beauty of the grave wide open. Resurrection power of the curse is broken. Jesus is the way, the truth, the life, the only way. Holy is your name, Yahweh. One way, Jesus, and our hearts on fire. Send your spirit, we are crying out. Heaven on earth, here and now. Oh, here and now. One way, Jesus, Holy Ghost, revival, send your thunder, let it shake this ground. Heaven on earth, here and now. Send rushing winds and tongues of fire. Speak in the spirit and start revival. Jesus is the way, the truth, the life, the only way. Holy is your name, Yahweh. One way, Jesus, and our hearts on fire. Send your spirit, we are crying out. Heaven on earth, here and now. Oh, here and now. One way, Jesus, Holy Ghost, revival. Send your thunder, let it shake this ground. Heaven on earth, here and now. Holy Spirit, we call on you. Holy Spirit, we call on you. Holy Spirit, we call on you. We welcome you. We welcome you. Holy Spirit, we call on you. Holy Spirit, we call on you. Holy Spirit, we call on you. We welcome you. We welcome you. Holy Spirit, we call on you. Holy Spirit, we call on you. Holy Spirit, we call on you. We welcome you. We welcome you. One way, Jesus, set our hearts on fire. Send your spirit. We are crying out. Heaven on earth, here and now. Oh, here and now. One way, Jesus, Holy Ghost, revival. Send your thunder, let it shake this ground. Heaven on earth, here and now. Oh, here and now. Heaven on earth, here and now. Ei, det der, da suttja det ikke noe. Er det med en par ungdommer her? Kom nå opp. Jeg vet at mamma og pappa er eisen her. Jeg vet at det er unge sinnen nå. Det vet jeg. Hva er det? 72? 73? 73? Er det noen som er eldre enn 73? Nei? Pappa, jeg hadde til å toppe det. Så det blir deilig å se deg om. Bevega deg om. Være fri, synes jeg vi. Til det noen som vi elsker, så er det at vi synes jeg sammen. Er det Oliver? Jo. Så la dere tro på den neste sangen her. Way, Truth, Life. Oh, so looking through the lens of a love that never ends, how great it is. Came into my life and now everything is bright, how great it is. I'm living, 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 living my best life. 'Cause I'm living, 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 live for the Most High. Come on and lift Him up. You are the way, the truth, and life. You are. You are the way, the truth, and life. You are. You are the way, the truth, and life. You are. Everything is better with you. You are the way, the truth, and life. You are. You are the way, the truth, and life. You are. You are the way, the truth, and life. You are. Everything is better with you. Walking through this life with the best on my
it is. Always go your way, and that's never gonna change how great it is. 'Cause I'm living my best life. 'Cause I'm living for the most high. Come on and lift him up. You are the way, the truth, and life. You are the way, the truth, and life. You are the way, the truth, and life. You are. Everything is better with you. You are the way, the truth, and life. You are the way, the truth, and life. You are the way, the truth, and life. You are. Everything is better with you. Hey, kanskje skal vi ikke få følgende vi og Så det vi på det? Anna vet jeg. Det vi? Okay. Så vi får synge slide to the left. Så får jeg tid til tikker left eller venstre, så vi får til høyre, okay? Så vi gjør så, let's come like a prøve. Jeg får si slide to the left, så sier jeg oh. Slide to the right, hey. Alle var det klare, ikke? Det vi? Ja. Slide to the left, hey! Slide to the right, oh! Give him all you got now. Give him all your praise now. Slide to the left, hey! Slide to the right, oh! Give him all you got now. Give him all your praise now. Slide to the left, hey! Slide to the right, oh! Men det stilla sig hey! Oh! Give him all your praise now. Slide to the left, hey! Slide to the right, oh! Give him all you got now. Give him all your praise now. Så här har vi den bassister som heter Sven Håke Tresen. David! Truth and life, you are the way, the truth and life, you are the way, the truth and life, you are. Everything is better with you. You are the way, the truth and life, you are the way, the truth and life, you are the way, the truth and life, you are. Everything is better with you. Yes. Everything is better with you. Og det det. Jeg har hukset syndrom med det at vi døtt her var en søve og nå jeg ikke helt ung mer, næste stolt trus. Og det flere som har grahar og høtten og ned. Og det ganske, ja, mer enn kommer syke med det vi. Han sitter her. Men vi får kjøkken noen nekker rønter og kjøkken og løyve. Og nå det så deilig ung nekva at det kom. Og de får eisen få nekker rønter. Og jeg halte det at det er viktig at minnes til at det var en supergod vin. Vi tykker ali. Så minnes til at det er fokus. At den bästa vinen som de kunne ivrøve få. Og himmelska pappa. Vi kjenner det. Så lät dere kunne ha fokus i her i kveld. Gledes i sannsjen om. Og synge ut. Rør deg om danse. Det er så livsgjottende. Vi kjenner det. Vi får tror vi har sannsjen her som heter bare det han eier to. Og synge endelig av vi. Suche struje, sars du mun sier. Synge gjerne vi.
Ta alltid suttje I fjallet, ta särst du fjallet flod. Og ta I genji I dale, I åndsjen skal løttast. Tyn kærleik veldig, og I tær mig salt. Så ta I strujest, færdig akne, hånden litt mot her. Åh Gud, bardian eier du, alla møta, leggi tjått her. I sinji av nåt, åh Gud, bardian eier du. Og ta du spime, grøntjen I måten Tu Jesus der åndsjen og mulig. For alltid suttje I raska, sars du alt vekkort. Ta ber suttje en gråsko, der står meg grøt du sart. Kom! Så ta historisk, færdig akne, I hånden litt mot her. Åh Gud, bardian eier du, alla møta, leggi tjått her. I sinji av nåt, åh Gud, bardian eier du. Og jeg kan sikra at du styrste som du best. Du stender så stinn, du bardian vinner. Og jeg kan sikra at du styrste som du best. Jeg vil skans, du lyser I myskre. Og jeg kan sikra at du styrste som du best. Du stender så stinn, du bardian vinner. Og jeg kan sikra at du styrke som du Ta strujest, færdig akne, I hånden litt mot her. Åh Gud, bardian eier du, alla møta, leggi tjått her. I sinji av nåt, åh Gud, bardian eier du. Åh Gud, bardian eier du. Åh Gud, bardian eier du. Vi får synja Lydia Gota. Og som omsetter ønskene, I trust in God, trust in God. Ja, nummer 2. Ja, hva det her? 2? Så til at det her band jeg vet hava 100% fokus så. Om vi lett, om vi härst, så kunne vi bare ståle på gode vi og det nok så herligt alltid tar man ved i jøkken når stormar og så all over så det bare at nå tar man kommer i jøkken og så kjøper oh my gosh han finker vi spiller noen alle tynne god der han alle tynne og jeg bare kvile ut i at han tjåken han det så lett å synge han Lydia god Selasta fissa Jesus mun Fer etter fer gjelder noen så væran vi mer Jesus med kjefte
lika motsa Golgata verste fullgjørst og nå mykje mer Løyde og god Mun frelsara Han løy svor for rei Løy svor for rei Nu kan jeg kvila Salen er glad Hatlan er herrans fyre mer fram til obo Jesus min glädje Nå som går mot Salvor og jævler der skal fruas Veien og frø Løyde og god Min frelsara Han løy svor for Nei, jeg svor for Tusen takk dit. Vi er faktisk kommet til det senaste läge. Og jeg husker at jeg styrst og med, eller? Styrst og med en sanger som snur seg om til at boja, og sånn det tider og ung. Det er sånn at jeg boja etter hver ferie nast, og hvis jeg også kiksa i hver ferie så, og tar det nekvet det vi har boja. Atter til det som vi byrja etter vi, legg tøyn ved, eller tøyna path, legg han i herrans senter, han skal nok bæra og lytta de jøksnån. Alt kaure og bølker og alt, og en tid har så nega søver. Jesus stendt ved tikkara li, han bærer deg nå. Styrst til meg, som vi bor i etter det. Styrst og med som vi bor i
tycker synja mega väl vi är vi kommer ju. Det är så jävla läckert och så dejligt. Alltså jag faktiskt inte upp i liv och så. Så jag också jag vet inte att du är i även när mig god, vi även när mig god. Vi även när mig god. Bara cykla där. Du är i även när mig god. Okej? Du är i även när mig god. Vi även när mig god. Vi även när mig god. Ja, syns vi. Vi även när du är i även när vi även när vi även när fantastiskt. Sinje. Nej, du är i även när min god. Vi även när vi även när du är i klokken är hur så stramt det är. Kvar är han. Ja. Vi kunde gott sin John att säga. Vi sitter inte. Men där vi samma vi tycker. Är det en avtala? Jag vet inte. Ska jag ta Jesus? Oh my goodness, nu vet jag två syns ju kvar vi skulle täcka. Alltså, vi det var ett boll på en allvarlig halvfemsare. Är det vi också sett ner att? Men det kan vara man blir örla hooked av halvfemsen. Men vi det var ett någon som öll känner eisne god går men jag vet inte om det var tog och orske och hoa synja mig så är vi där. Ska vi ta halvfemsaren? En halvfemsare först? Är det vi på det? Okej. Skruva för upp. Separate
Så som det så vi lägger ju ut om vi det snätti. Utgangspunktet. Det så vi bottnen kommer nämligen om det att to stärsk eller stärsker to a jerv. Och ikväll ser vi vår mega jerv. Is det? Här ska ordentligt något till att göra det här man 45. Det ska bara lägga sia. Hade så cringe och allt det där men det shit. Det är inte båskapen sant nu va. Ja, tack. Här var en. Yes, hej. 2 3 4. Jag vet det säkert för längt åt tog men kvar mötlejaren eller lägger han gå om vi tar en rätt? En rätt? Okej, gå ja. Yay! Kom fram med och dansa som vi har kom. Kom här då, kom här. Är det onkel Jerv salar ute? Kom fram med och dansa vi har kom. Så. Who
Ikke dere. Jeg framholdende godt kvöld. Hej. God kvöld. Ja, jeg heter Salmon Gregersen, og hvis du ikke kjenner meg, så bygger vi i Syrgøtta, er 22 år, og var nå gengi maskinmagerskolen, og gengi samkomne i Philadelphia, og i Gøt. Og jeg skal ha noe vittnesbord for dere, og ta alt jeg forteller til dere hvordan jeg ble frelst. Og jeg vil bare begynne å fortelle det at det kom fra en tryggende hjemme, hver mamma og pappa. Jeg har tidlig med via sundagsskolen, og tidlig med møte, tryggende alt liv. Og jeg heter ræv godt for meg, det at jeg vet ikke, hva sier man, jeg kjenner alle bibelsønene fra alle sundagsskolen, at man kjenner alt. Det gjør det lettere det, å skilje, og ja, bare det man kjenner det. Jeg tror jeg har alltid hørt om alt det der, da jeg var bad. Og så man kjenner til sønner som Moses, og Jonas, og også om Jesus, at han ble krossfester, og døde for oss. Men selv om jeg kjente sønner, så har jeg ikke alle skilt det. Altså, jeg visste ikke hva frelsen er. Jeg faktisk kjenner slik lår. Jeg visste ikke hva det var. Og jeg minnes vel som baden. Jeg kan ikke til det. Men jeg minnes vel som baden at jeg gråt nok sånn da jeg leie med sova, og da det var bensje for det. Kals nu ikke vakna opp at det. Kals nu døye da jeg vakna. Og jeg minns at mamma og pappa har ofta bygget sammen, og jeg har alles fortalt meg at det skal nok enka trygge Jesus og så videre. Men jeg minns ikke at jeg har skilt det. Jeg har ikke fengt det da. Kjalt om det har bygget for meg. Så det blir jo alle så så det var en sånn djup følelse som jeg har hatt, at jeg klarer ikke å sove, så nå har jeg bench for det. Og det er vi så, ta bo i nyrre, og jeg bo i nyrre siden jeg var 4, inntil det 12 år om dag. Og da vi så om høymatene, da fikk mamma meg så færre, altså repta, 12 år alene. Og jeg minns på at jeg tog slett ikke, men jeg enda så jeg ferdig aldri gal. Og det var det godt. Det er godt jeg har foreldre som kunne presse det jeg ferdig, selv om jeg stod i meg. Og det er ikke for. Men det var så også godt at jeg kom hjemme, og man, altså, nu skal lære noe folk å kjenne at jeg bor nere, og det er godt å sosialiseres. Men det var det å leve slik. Men alt som jeg minnes da aller mest, det var at det var en søva som ble fortalt, det var lyset i en bok, det var lyset kvarskvöld, at det var en søva om onkel Jenta, som det var onkel Jonker som kjør for 3 henne, og hun skulle så lære til at fyrtja honom. Jeg var ikke så det jeg var ikke så nøyder eller det. Min kjøle kan handle om. Men det var 8 ting jeg myntes fra seg sjøvende.
till det att det var fortalt till att dessa mammorna till sergeanterna skulle när fortalte henne att hon skulle öppna vinduerna eller gardiner i huset och så. Och ta han öppna gardiner så ska jag släppa in och komma mörker väck. Och på samma måte så säger hon också döttern, det ska du också göra Jesus. Du ska öppna hjärtat av det och låta Jesus komma in i hjärtat av det. Så ska han köra syndna väck. Det har också säljer med sanningen här. Jesus kom in. Då säger han, Jesus kom in, Jesus kom in. Kom in i mitt hjärta, Jesus. Kom in i det, kvar syndas det. Kom in i mitt hjärta, Jesus. Alltså nå är hörst är det fortalt. Och vi såg det i salen också till sidan nu. Så säger jag nere och jag var inte fängad där bara. Jag visste, hade jag frälsan nu. Akkurat det hörst där så för att gå hända samman och för att be men det säger jag nere. Och då ber Jesus kom in i hjärtat. Och jag sa till att jag är en syndare. Jag har detta mysker som är i hjärtat, som är i huset. Och jag må bara öppna vinduerna, öppna gardiner så att Jesus kan släppa in. Och det samma gör det ta vid Jesus. Jag ber han komma in i mitt hjärta. Och det som är upplevt att ta, det är ganska synder undanligt, men det har varit att akkurat då jag ber efter så följde det så jag fick gasar. Det var som om att jag sitter där. Jag bara håll röjsa mig upp med en säte. Och jag var inte så rätt nedåt. Jag har ångat fattningar som så gärna. Men jag säger inte att man ska följa och sårt. Tar man frälster i av minnen som alltså allt jag var frälster. Alltså minnas inte när det var frälster. Det är inte det är imis för person till person hur man föll sig eller upplevde det. För frälster som man minnas inte gånger. Men det som är viktigast är till att säga det att det handlar om en avgör. Den avgör som man själv må täcka att det är mer att låta Jesus in i min liv. Att det är mer att följa Jesus. Og hendan avgjør tåget da. Og ta, som nu i det, så er det blitt neglatt der. Det er vi at jeg følte med bänkna, jeg tar ikke litt med sova. Til at jeg visste hvis jeg døye, så kanskje jeg ikke vakna opp av det, og så er det livet. Men jeg finner ikke den frien nu at det var ikke enda, da jeg døde. Jeg var ikke slett himmels. Da jeg døde. Og det sammen med Jesus. Og det er ikke at jeg skulle gjøre. Og ikke det. Jeg har Iva snakket også 17, men hver for Iva så hos jeg atter om det til kvalitet. At jeg tar et tøk med Jesus. Og da minnes jeg atter at jeg hadde ikke med Jesus. Jeg trykker. Og det er vers som stender i akkurat samkommet på 18 bryr. Det er Rønbra 2020. Har sendt det. Til om vi munnen gjøtter Jesus som herre og trust i hjertan er god røstjan opp fra en deg så skal du være frelster. Så, hos med at Amen. Press.
Tusen takk for det. Låt og salmon. Jag tror det är gott att söka och höra kör synja och söka att det kommer från en glädje i Jesus. Tack för det tid. Så hugger jag om det här som Salomon uttalar om du följer i kväll att god kalla till så är det gera. Till att tacka med tronen och hvis du har att hosa vi omkran om det så är det folk in i böner om någon här ivre. Och det är välkommen till att färd in här jocken allt kvällte till rösa det kan bara och färd in här. Det är också folk som har varit bie fyra att folk skulle bliva frälst av det här påskastövne. Så om du följer det här så är det inte en tillvildarlighet. Och det är verkligen så att Jesus är här i kväll. Och han kallar det till. Och vill ha samfälla vid det. Ja, så färdig ändliga in här. Bönarum är bort till ivre vi inte den gröna horen inne i randave, men bort hända. Och här sitter folk som är klara och tittar som välkomna att sitta. För det kan själva. Och som bara om det här var ett eller annat bia för ett eller tacka för. Vi färra syntes inte nu, Arn vi får ända. Och vill bara etcha det till att huxa om det som vi synja och huxa om det som vi har lärt på ju jar och det. Täcka det till lockon och lätta det fästa rötter. Till att det är som Guds ord ska göra av jocken. Ja. Vi får synja det här är otroligt. Så kärlek att hon helt med. Tid är välkomna att rösa till kom. Tid är välkomna att sitta nere. Det är upp till tikkom. Gå så tid låsinja resten av kvällen. Och ja, en annan affär bara minna av på den här rummet. Det är där. Och det är till att bruka. Ja, det här är otroligt. Otroligt kos och kärlöjtje till heldur mig. Kan morgon och bärs till mig när. Och på mallan efter lite hånd till mig och värar med. Och jag vill det gärna vid bäst här. Han tar trots mig djävor och han fyller mig. Jag tror är sant och sånt turmod. Är hon tramte stante och fäckne stående tjat här. Finner glädje och lov. Och kraften av himlen vill lättja och lära till är det hajma tjat det är otroligt kos och kärlöjtje till heldur mig. Kvann morgon och därs till mig när. Och på matlan ötta likt till hånd till mig och värar med. Och jag vill det tjäna vid värst här. Tog kvann anta
kraften av himle vil letja og være til heima tja Dra meg nær at her. Dra meg nær at der Vær du alt og Mot løyve djeve bærs til tøy Tøy tu vilt vera vinur møy Mer lønges etter tær Vær du nær tja meg Tøy ånden tæka kan tu stær Tu fløvar om djevor løyv Hjelp meg at vi med Løy meg høyt til Som Nila sier, tu mot alt, og tu alt mer tørvar. Tu mot alt, kvile trygt at her. Så vi synes jeg det er fra trett, og prøve reflektere over om hekta verilig passer ut under livet. Og for nekva åkken, eller for rokken vi nesten ødela åkken,
Så hatt ikke alltid sannløyden i gerandstenom. Men hatt et utrolig godt ting at jeg visser. Jeg sier at jeg ikke verlig to mot alt. Og at to som alt som jeg har bruk for det. Og så heter jeg kviletrykt til det her. Også jeg som heter som Salomon var inn, ja, at han trykkløyden som vi har i frelsene så større. Mot alt, og du stolt mer tørvar, du mot alt, hvile trygt at her, du mot alt, og du stolt mer tørvar, du mot alt, hvile trygt at her. Her kommet godt. Herre komme god, mot offer bære fram, og alt mot liv skal halkast høyt til tøy, mot trøy til tøy god, tan vånen fram ut her, endur nødjar med. Herre kommer godt. Herre komme god, mot offer bære fram, og alt mot liv skal halkast høyt til tøyn, mot trøy til tøyn god, tan vånen fan ut her, endur nødjar med. Nu asjon tøyna søkje, god med tøyna kjeltur lukka, vel vi med, vi misko
Vi får att ända om lite lite. Vi tackar myrskur kväll och ha. Som just nu är om längre frutja det. Som vi möttes till jar. Och efter här vi där och i lejer det någon så att säga. Och det är fantastiskt att kunna bäj hitja efter och fram emot det. Ja, tog som hände av oss kom. Så vi får sin gärna chansen så kommer Hjalmar upp ett ända och ha några lyssningar att nå det. Krossfester fyra med sin lille. Myrskor kväll och ha Svarsten upp och ta Kristus du jäks mot Golgata Bardur här du vär Atlantomen bär Näldur till krossens trä Krossvästor fyra män Lött moj synd vär att vär Lött moj skuld Strika väg Lörstur stande vi Tog kross Och som toilan här Och i tog hjärtas hjär Ta ut och bojktur Barst mot barn Kvöran kämpar ger År som sard och här Krunt och utanligt bra Krossvästor fyra med Lött moj synd värda till Lött moj skuld Strika väg Lörstur stande vi Tog kross Dagsljus slår tramma Gör en självor ta Skaparen bortser Hövor sår Tjalder livet bär Tejen sneen här Folkars har sigurs röv Krossfästor fyra med Lött moj synd värda till Lött moj skuld Strika väg Lörstur stande vi Tog kross Sal moj navn til søy Jesus svar og møy Vi så deg vi og fru Havet lov han ber Deien Folkars Guds frels og vær Krossvästor fyra med Lött moj synd värda till Lött moj skuld
krossfestor fyre med, lagt mot synd være til. Öll mun skuld stryka vær lostur stande vi til kross. Hatt det som vi minnast her i kvöld, og nu av påskon, at vi kan stanna lost vid krossen til Jesus, og det er vi ikke få fram i kvöld. Til om du sitter her i kvöld, og kanskje ikke kjenner hendan Jesus, hendan frien som han er bjøa, så er det folk i bønner om som vil ikke ta seg ved tikkun. Kom til oss av med, det som løya låsang, til det øyne seg ikke at lytte høyt i kveld. Og da ser man vi låt som har vært gjort, da ser hvordan større glede de skuene ut av å prysa Jesus. Og hatt den gleden, hatt den frien vi får, vi har fyllt av Jesus. Og ja, man kommer strujas, man kommer stora, men Bibelen sier stor omgå fyre nøy, lekt i øtlund til hans innskja, kommer fram for god, og i akkurat bøn vi tøk, så skal frie god som styr opp med alt vi hver hva det gjørs og hoksan til i Kristi Jesus. Det er frie god som styr opp med alt vi do ikke om å forklare det, men det er den frien som Jesus gjør. Jeg skal enda i bøn, og så har vi noen løsninger. Heilig god feir, takk for disse løtene, takk for den fantastiske sannsje vi kunne synge. Og høyre, Herre, takk for at låt vi åkken kveld, takk for at du har givet dem og lagt et høymene hjerte, at lovbruset til Herre, bruker til å gaver i tog noen tjeneste. Takk for det, og hjelp åkken øyne, jeg skoene seg gleden som tar av skrine for åkken kveld. Takk for øyne at vi tar det vitspor fra Salman, Herre, gos i han. Jeg vil sette ut alle det, Herre, gos det er brøyt loven til åkken. Takk for det, og takk for at vi tar en måløkene i det, Herre. At horen stender vui åpen, Herre. Ikke vi åpner noen hjertet i fyrt her, så er du klar at jeg kan møte dere. Takk for det. Sikna bare resten av kvelden nå er Herre. Lett jeg du kan ønske tunne hender. Og ja, takk for det for du er her. Det er så størst, og det er så underfullt at huske om. At du som kom som har hjulpet alle spaten i folk, Herre, og levde i et liv, lykkene så vidt, og du gjør det i omgang til nærkenskap, du synder i omgang til. Og du var stømt at dodge at han mest poinfull av deg vi kunne hukse okken, Herre. Kvui kunne spørre jo, men til du elsker okken. Og til innskjer vi da minnes her til døy for okken, men ikke bare til at du vant syre deg, du røpte til fulltjørst, verste er fulltjørst, Herre, og til det kunne vi trygg komme til tog, Herre. Takk for det, og ja, lett jeg bare kunne snakke an tunne hender. Yes, sir. Du er det verdig navn. Amen. Ja. Påskastevnen, ikke livet enn. I morgen, klokken 11, tar jeg morgenmøte her, og tar det på til lærst og steder, så det er ordentlig døylig til å se negativt. Klokken 16 er familiemøte, vi er Ole og Frito, og så klokken 16:15 er Nåttre, og så klokken 18 retter møter vi kan just, som kommer til å tale om sunnedagen, så vi minnes at Jesus røys opp for oss. Bønnerommet vil oppe igjen dette trett, og synes jeg var kanskje. Det er også en opphjus. Jeg vet ikke om folk har opp. 8 Norrgøtten, så det er vår Tørinsson, adressen er Trøndergøtten, Nutsfjørde. Og i Syrigøtten, så Salman Gregersen, 4 om Brygg Tutsjo. Og ja, vi er kampstallet. Det sindrer køyre, det er sindrer borsfra, men jeg håper de klarer fytla biler, og njóta kvöldet sammen vi okkur. Vi er. Så, ja. Det her er lysen rett rett. At det kommer opp at de har det. Jeg har funnet streng på fra gitarristen om jeg skulle synge sikning og høyre. Så det tror jeg at jeg kan bare opp. Enda størst. Sikning og høyre. Ur öllum nattum, av öllum stattum,
Sindra vi sikning og høyre, og jeg vil så bare høre mannfølelsen. Sikning og høyre, turtena høyre, han som hina vi god. Ur ötlun nattun, av ötlun stattun, te hina vi god. Tunga høyna fiskal, jotta og tilbya te og bortjagna som harra til at det høyna gitt ut. Med vinar vera til skal, hina vi god. Høyla for herre og konkurrent. Ikke kan møtast vid at du gjørs. Høyla for herre og konkurrent. Og ikke kan møtast vid at du gjørs. Tunga øyna fiskal, jotta og tilbya te og bortjagna fire tær, som harra til at det høyna gitt ut. Med vinar vera til skal, hina vi god. Jeg husker, her har vi Ørlandek folk som har steg i 18-4 å få ut av møte på Stanta. En stor parter av det er ljus og ljø og alt mulig sort. Så jeg husker skulle ikke gjøre ta med en ordentlig hånd. Det er jo bursjere. Og jeg alt som stand her er jo paddelen, og alt er køtjen og alt. Det er jo mega røst. Klarer å holde opp ut inntil klokken hågnøkt. Takk for det tid. Ja, og takk for at tid har sunnet vel vi i kveld. Vi suttast ut av morgen mot morgen. Høyla vår herre og konkurrent. Ikke kan møtast vid at du gjørs. Høyla for herre og konkurrent. Ikke kan møtast vid at du gjørs. Tunga øyna fiskal, jotta og tilbya te og bortjagna fire tær, som harra til at det høyna gitt ut. Med vinar vera til skal, hina vi god. Takk for i kveld.